Vi Startbank, et leverandørregister i byggebransjen. Startbank eid av BNL, og det mange av de største entreprenørene og boligbesitterne og eiendomsbesitterne og offentlige innkjøpere som benytter Startbank til validering av og kontroll av sine leverandører. Det ca. 4600 leverandører i registret, og det et av initiativene for å gjøre byggebransjen mer seriøs, og så holde de kriminelle og holde de utenfor for prosjektene. Sammen med for eksempel ID-kort eller det som nå heter HMS-kort. Byggedagene jo en viktig møteplass for byggebransjen. Her treffer man beslutningstagere. Det interessante, gode innlegg, og de treffer nerven byggedagene treffer nerven i byggebransjen og løfter opp aktuelle temaer. Det en bra møteplass, og det viktig å være til stede her.